Følg med nå. Europa på jakt etter Maria Nøkkelblom. Denne våren bør du gå ut i naturen, finne noen Maria Nøkkelblom, se på blomsten og sende oss noe informasjon om den. Og dermed har du gitt ditt bidrag til vitenskapen. Maria Nøkkelblom finnes over hele Europa. Langs veiene, i skogbrynene, i engene og åkrene og langs kysten. Planten har to typer blomster, S og L. Ved å studere blomstene skaffer vi nyttig kunnskap om naturen. Å studere Maria Nøkkelblom passer for alle. Ta med deg vennene dine og tilbring underholdende tid ute i naturen. Mer informasjon finner du på www.cowslip.science. De flittigste vil bli belønnet.